came to win, to fight. Hei, jeg heter Anna, jeg er 23 år, jeg kommer fra Sortland, og bor her i Tromsø. Conquer, to thrive, I came to win, to survive, to prosper, to rise. I Tromsø har jeg bodd i 3 år, og akkurat ferdig med studiene mine, og ferdig med engelsk. Nå jobber jeg i kafé og bar, kveldstid. Og fritiden min bruker jeg som regel å være med venner og trene så mye jeg kan. Og så er jeg mye for tid ved Tromsø stormkamper, for det liker jeg veldig godt. Jeg er jo egentlig fra Sortland, og familien min har vært veldig glad i å reise. Så jeg føler at jeg har fått opplevd veldig mye i løpet av oppveksten. Når det kommer til Frøken Norge-titelen, så vil jeg si at jeg mest sannsynlig blir å utnytte den til alt den er verdt for å kunne utvikle og rett og slett ha egen framgang. Men altså mest av alt så er det jo for å stå på for andre og engasjere meg i saker og ha noe rett og slett å være stolt over når man er ferdig med noe sånt. Når det da kommer til mistekåringer, så synes jeg det er en fin trend. Det er jenter som står på for å kunne gjøre noe positivt i samfunnet. Jenter som lærer seg å være representanter for en god sak. Og jeg tror det er lurt at ungdom nå har noe fint å se opp til. Da er jeg veldig glad for å være i semifinalen, og jeg håper at jeg kommer videre til finalen. Og i hvert fall tusen takk for sjansen.